vi starte dagen med et par nyser. Ja, klokka litt over 8. Jeg og Pia ute her sammen med Mikkel. Pia har vært oppe lengst for all del. Så vi tenkte vi skulle begynne å forberede frokost og sånn. Petter snakket noe om at han ønsket seg eggerør I dag, så da skal vi lage det. Og så har vi jo mye annet vi kan også spise til frokost. Vi har litt røkt laks I kjøleskapet blant annet, så jeg tenkte at man kan ha eggerør og røkt laks, det jo alltid godt. Så ja, I hvert fall blande eggerøra. Ikke steken kanskje, kan vente til vi vet når vi skal spise, men ja, begynne I hvert fall å gjøre klar, og så tror jeg lurer på om jeg har lyst på en kopp te faktisk. Frokosten servert. Mikkel har en tallerken han fikk I julegave av Jenny og Sverre. Og han har en spisebrikke som han fikk I julegave av meg. Så han klar, og vi har stekt potetene, vi har litt kald ribbe, diverse pålegg og sild til mamma. Den nederste bretten. Nederste bretten. Ja, her. Ja. Og så tatt en centimeter opp for lagd kant, så den noe lang. Eller... Det noe kort nok. Ja. Mikkel har fått gardiner av meg til jul, men de sykt lange. Jeg kjøpte det mest fordi jeg syntes det var veldig fint motiv og sånn som man kan se på dyra og sånn. Men de må legges opp, det helt klart. Ja, men da tar jeg dem ned, og så tar jeg dem til deg etterpå. Og så legger dem opp da. Mikkel har også fått diskolampe. Jeg stiger opp. Mikkel sover lur, Petter sover lur, mamma sover lur, her sover hele gjengen lur, unntatt meg og Guro. Jeg har sittet og redigert videoen som skal ut I morgen, som hva vi fikk til jul. Jeg og Guro filmet den I går. Mamma sover så godt, så vi har også sittet og sett på året med kongeparet, nyttår med kongeparet, et eller annet med kongeparet. Året med kongehuset, et eller annet program på NRK, som var egentlig veldig fint. Det var mamma som gjerne ville se på det, men noen sovna fra det. Da slipper vi av mamma hjemme. Tar og bærer... julegaver og kofferter og sengetøy, og det ikke måte på. Jeg kjører nå hjem Pia og mamma. Pappa har ikke dratt fra leiligheten til Pia enda, tror jeg, men det gjør ikke noe. Da får vi jo sett bare han og Elena en gang til før de kjører av gårde. De reiser jo også på ferie på fredag, så nå det en stund til vi ser dem igjen. Jeg har på meg pysjen, fordi for det første så skal jeg jo ikke noe annet enn å bare kjøre en Pia og mamma, men jeg skal også være med inn til Pia, fordi at vi skal også filme favorittene, for de skal ut på fredag, og selv om det bare tirsdag I dag, så skal jeg jo ikke jeg se Pia noe mer sånn I filmekapasitet, eller hva det heter for noe, før fredag, så vi skal filme den. Jeg har også tatt med de kalenderne som jeg skal snakke om I kalenderreviewen vi skal ha. Så... kommer mamma ned igjen for å si ha det, tenker jeg. Men ja, det skal bli morsomt egentlig å filme litt hos Pia nå. Jeg skal også få lagt opp noen gardiner som vi viste dere I sted. Jeg fikk jo denne lyspære solbrilleholder-tingen av Guro
i strømpegave. Nå har jeg puttet solbrillene mine oppi, men dette var lite gjennomtenkt, for jeg klarer jo ikke å lokke igjen den med en hånd. Og så er det egentlig bare å rulle den sammen. Vi snakket jo litt om om vi trodde de ble for store, men det ble de absolutt ikke. Så da syns de jo ikke at det er solbriller. Folk kommer til å lure fælt på hva jeg har i denne kjegleforma. Jeg har et par solbriller som jeg lar ligge ute, for det er de jeg bruker. Og så kan den bare stå på hylla mi i gangen, og så ser det mye mer ryddig ut med en gang. Har fått lagt ned baderomsmatta. Normalt så har jeg jo en blå en her, men den ligger faktisk til vask. Så det at jeg fikk den her, kan jeg bare da rullere litt på hvem jeg skal ha på gulvet. Noe som at Mikkel kommer ut og synes den her er litt mer morsom enn den vanlig blå. Gud, jeg er konsentrert bak symaskinen. Jopp. Og skal legge opp gardinene som jeg ga Mikkel i julegave. Vi viste jo frem at vi... Ja, vi prøvde dem just da, ja. Ja. Den var litt lange da, vet du. Jo, men stort sett alle gardiner er så lange som det her, liksom. Det er ikke noe nytt, det. Nei. Eller at det er ikke noe... Altså, jeg tenkte ikke på å se på målet, jeg, for å være helt ærlig. For jeg syntes det var så fint med dyra og sånn. Mm. Så jeg tenkte jo ikke på målet engang. Nei, og men, da når jeg kan sy, da er det ikke noe problem. For en stund tilbake så kjøpte jeg en bukse til Mikkel. Den ser sånn ut. Og den var så slakk i livet, for det er liksom, den er sånn da. Den er så slakk i livet at det, han får ikke brukt den. Så nå har jeg tenkt, når jeg først har symaskinen oppe hos Pia, så tar jeg og fikser det. For da bretter jeg ned en kant foran på buksa. Og så skal jeg trekke en strikk gjennom her. Så da bare fester jeg med disse klypene som er helt geniale. Bare fester jeg langs kanten her. Og så skal jeg sy på vranga. Og trekke en strikk gjennom etterpå. Den var også veldig høy i livet, så det går liksom greit å brette ned kanten såpass. Han tar liksom ikke så bort ifra så mye fra... Det blir liksom ikke sånn hoftebukse som vi kalte det når vi var unge. Sånn. Og så må jeg da sy sånn. Nei, jeg må vrenge den. Satt jeg nettopp og sa, og så gikk jeg bort fra det jeg sa. Sånn. Og så tenker jeg at jeg prøver å... Hvor skal jeg sy den da? Jeg prøver å treffe... Det er jo nå en søm her. Jeg prøver å sy på nedsida av den, rundt kanten. Der syr jeg. Jeg har jo ikke noe tråd som matcher lysegrønn, så jeg tenker jeg bare syr med hvite. For det virker som det beste. Og så har jeg da denne strikken som jeg skal trekke i etterpå. Det var ikke bare å tre i strikken. Jeg skal si at du kunne tredje ned, men vi har vel ikke noen nål som er så stor? Nei. Trenger du spisepinne for å døtte litt da? Nei, det kan være bra, for jeg har den på en sånn klype, skjønner du. Ja, ok. Det, du er lur, du. Så det er klypa jeg driver å døtte på. Ja. Så ille lurt av Gro. Du kan jo egentlig, det du gjerne gjør er å bruke en sikkerhetsnål for eksempel. Ja. Men den strikken her er jo litt tjukk, så jeg hadde ikke noen sikkerhetsnål som var så svær, så jeg bare brukte en sånn klipp. Da er buksa ferdig fiksa. Ble den sømmen der den retteste i verden? Nei. Men det er noe strikk i livet, og... Det er ingen som kommer til å se på at den sømmen ikke er rett. Nei, altså han har jo som regel en genser over også da, ja. Så det er jo ikke noe problem. Så... Jeg er veldig fornøyd. Jeg har fått fiksa gardiner, jeg har fått fiksa buksa. Den buksa har jeg jo... Oi, hoppet glede. Sorry, jeg hoppet glede telefon. Den buksa her har jeg jo hatt lyst til å fikse i
Ja, så du har jo, danske når du sydde i blogg med så, så var det sånn, skal jeg fikse buksa, så ble jo det aldri nå. Nei, for jeg glemte det. Mm. Så da er jeg jo fornøyd med det, at jeg har fått gjort det da. Ja. Så da lurer jeg på om Mikkel skal ha på seg den buksa når det bare fordi at jeg nå har fiksa det. Mikkel, om du bruker den buksa, mamma sier. Bare for at jeg kan si, yay! Jeg er ferdig! Men altså, hvis man sier, jeg får ikke anbefalt sånne klipper nok, altså. Det er så mye lettere enn knappnåler. Hjelpes meg. Ja, men fikk vi ikke snapp av Anne-Mari i går som hun sa det samme? Jo, hun bare, å! Så vi, ja, for du ga de sånne klipper til hun også. Ja, jeg kjøpte jo to pakker. Ja. Så jeg og Anne-Mari, vi står for syklyper, eller hva det er for noe. Jeg vet ikke, syklyper, faktisk. Det heter syklyper, for å være helt ærlig. Dere har kanskje ikke sett hva vi fikk til julvideoen enda, men den er lagt ut samme dag som dere ser vloggen. Men dette er jo også en julegave som jeg fikk av Guro. Og det er jo en julepynt da, så han må jo snart pakkes ned. Men enn så lenge så skal han bo oppe på platespilleren min. Den er så fin! Åh! Jeg har ønsket meg den her i flere år, men nå fikk jeg den til jul. Er det ikke fin? Jo! Vi har en bursdag til i morgen, og det er... Skal vi se. Her står det. Har dere mulighet til å gratulere min kjære samboer med dagen den 27. desember? Og det er da William som har bursdag. Gratulerer så mye med dagen. Vop, vop! Da skulle vi si gratulerer så masse med 39-årsdagen din, kjære samboeren min. Bursdagklemmer fra Bertha di. Guro tar vare på det hun klippet av gardinene til Mikkel, for da kan hun sy sånne bånd til å ha rundt gardinene når de skal være trekt fra senere, men hun ga det ikke å gjøre det i dag da, for at det hadde tatt litt lengre tid. Nå er hun straks... Å, du hadde ikke på deg lue? Nei. Nei. Da er du klart å dra inn da. Det er jeg. Vi sier også takk for i dag nå, som Guro reiser hjem. Jeg vet ikke hvor mye klokka er en gang hjem, men halv seks. Seks, noe rundt der. Men vi har hatt noen utrolig koselige juledager hos Guro og Petter. Vi har blitt tatt så godt vare på, og vi har koset oss masse. Nå vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre resten av kvelden, men det er ikke så veldig spennende, så vi fant ut at vet du, da kan vi like så godt si takk for i dag nå som vi er sammen. Håper dere har hatt en kjempefin andre juledag, og så snakkes vi i morgen.